et Aina. De aller fleste, kanskje unntatt Kai, vil jo redde verden, spesielt vitenskapsmenn og superhelter. Og et problem jo at vi så travle alle sammen, så jeg vil gjerne presentere en overlevelsesguide for travle vitenskapsmenn. Slik kan du redde verden i lunsjpausen. Det første du trenger for å redde verden og løse et stort verdensproblem, jo nettopp et verdensproblem. Så da kan vi jo starte med energibehovet. Det en begrenset mengde fossile brennstoff i verden i dag, og i tillegg så gjør de en stor skade på miljøet vårt. Så da trenger vi å utvikle en ny fornybar energiteknologi. Et eksempel brenselceller. En brenselcelle fungerer som et batteri, at du får strøm fra en kjemisk reaksjon. Men i motsetning til et batteri, så kan du ved å tilføre brensel kontinuerlig aldri bli utladet. Og hvis du bruker hydrogen som drivstoff, så får du ingen skadelig eksos, kun vann. En enkelt brenselcelle gir en spenning på rundt 1 volt. Så for å få stor nok effekt, så må du koble mange sammen i serie. Hvis du har lyst til å løse dette verdensproblemet i lunsjpausen, så trenger du følgende. Tomater, ost, salat og brød. Og hvis du bruker en veldig kompleks vitenskapelig metode, så får du noe sånt som det her. Det her ikke bare en veldig, veldig god lunsj, men det også løsningen på et verdensproblem. Det eneste som trengs en liten justering. Så her har vi altså elektrolytten, katoden og anoden i en brenselcelle. Gjennom salaten eller elektrolytten vil jona ledes, reagere med oksygen og danne vann. Brødet såkalte interconnects. De skal separere hver enkelt celle fra hverandre, men aller viktigst skal det skille hydrogen og oksygen fra hverandre i brenselcella. Min masteroppgave går ut på å lage bedre brød. Der gjør jeg at jeg undersøker materialet ved høy temperatur, i ulike gasser og i vann. Brenselceller kan brukes blant annet i kjøretøy, så håper jeg at mitt arbeid skal kunne bidra til å gjøre meg litt mer superhelt. Og i tillegg så vil jeg si en ting. Jeg nevnte jo før at brenselceller, der har du både hydrogen og oksygen, og de må skilles fra hverandre. Grunnen til det skal jeg nå demonstrere ved et veldig risikabelt praktisk forsøk. Takk for meg!